Ja, vi fortsetter å undersøke funksjoner ved hjelp av glidere. Og vi er nå kommet til omvendt proporsjonale funksjoner. Og for å repetere litt, en omvendt proporsjonal funksjon er en funksjon der y-verdien blir halvert når x-verdien blir doblet. Og en generell eller allmenn omvendt proporsjonal funksjon kan skrives slik. Y er lik A delt på X. Deletegnet er jo den skråstreken du får når du trykker på Shift og 7. Så det er rett og slett bare sånn at en omvendt proporsjonal kan skrives som y er lik et eller annet tall delt på x. Så vi skriver inn en sånn generell omvendt proporsjonal funksjon a. Y er lik a delt på x her nede. GeoGebra ber oss igjen om å lage glidere, og det godtar vi. Og vi skal flytte eller endre litt på den glideren igjen. Vi skal la den, i stedet for å la den gå fra minus 55, så lar vi den nå gå ifra, jeg kan la den gå fra 10 til 50 med animasjonstrinn på 2. Fra 10 til 50 med animasjonstrinn på 2. Ok. Godta det. Og så tar vi og gjør det vi bruker å gjøre med grafen. Viser verdien. Og vi endrer fargen. Og vi endrer stilen til en linje med tykkelse på 4. Så. Da ser du funksjonsuttrykket der. Her er kanskje ikke den måten du er vant til å se omvendt proporsjonale funksjoner på. Du er vel kanskje mer vant til at man ser den omtrent sånn som det her. Så. Hvis vi endrer denne gliden litt, så ser vi at det lå flytte på den. Nå står den låst. Hvis jeg låser den opp, så kan jeg flytte den. Sånn. Kan jeg ta fatt i den og trekke den bort hit. Ok. Og så må jeg huske på å låse den igjen. Gå på egenskaper og låst. Sånn. Og da kan vi bruke den glideren til å endre funksjonsuttrykket for den her omvendt proporsjonale funksjonen. 12, 14, 16, 18. Du ser at når jeg går ned til 10 igjen, så ligger funksjonen ganske nært inntil
X- og Y-aksen her. Etter hvert som jeg øker A, eller altså det tallet som X skal deles på, X, så fjerner den seg fra X- og Y-aksen, i hvert fall sånn som det ser ut her, helt opp til 50. Det det som skjer med en sånn omvendt proporsjonal funksjon når du øker tallet som skal deles på X. Men det fortsatt sånn at hvis jeg skal bare vise ruten etter. Hvis jeg dobler X-verdien, så halveres Y-verdien. Hvis vi går tilbake til 10 der, sant? Når X er lik 2, så er Y lik 5. Når X er lik 4, så er Y lik 2,5. Så fortsatt er det sånn at når jeg dobler X-verdien, så halveres Y-verdien. Når X er lik 5, så er Y lik 2. Når X er lik 10, så er Y lik 1. Og så når vi trekker ned glideren, la oss si opp til 18 da, så er det sånn at når x er lik 3, så er y lik 6. Og når x er lik 6, så er y lik 3. Og når x er lik 12, så er y lik 1,5. Men etter hvert som vi fjerner oss fra x-aksen og y-aksen, så blir jo tallet der oppe større. Eller man kan jo egentlig si det omvendt. Desto større tall du har der oppe, desto lenger borte fra X- og Y-aksen ligger grafen. Så det er det vi finner ut når vi undersøker en sånn omvendt proporsjonal funksjon med en glider. Det er også andre ting man finner ut, men jeg skal ikke gå inn på akkurat det her. Men det her er hvordan du kan bruke en glider til å undersøke hva som skjer med omvendt proporsjonale funksjoner når tallet som skal deles på X øker. Takk for oppmerksomheten.